Heisan, jeg tenkte jeg skulle forklare dere hvorfor forskning er viktig å bruke i dine kurs. Enten det er kurs i ledelse, stressmestring, utbrenthet eller generelt i felt- og organisasjonsutvikling. Vi ser at det er stadig flere aktører som kun baserer seg på personlige erfaringer. Og det er jo for så vidt greit. Dine personlige erfaringer er jo viktig. Du har jo opparbeidet de personlige erfaringene gjennom dine opplevelser og dine erfaringer i livet ditt. Enten det er i privatlivet eller i arbeidslivet. Og det er for så vidt greit, men når du kun baserer deg på personlige erfaringer for å hjelpe kunder eller klienter eller organisasjoner, så er det litt tynt, fordi da baserer du deg kun på dine erfaringer, og dine erfaringer er som regel ikke overførbart til alle sammen eller til en større populasjon av organisasjoner eller privatmennesker. Og det som er utfordringen er at hvis du ikke bruker forskning for å underbygge dine personlige erfaringer, så vil du ikke bli oppfattet som en seriøs aktør i din bransje, enten du jobber i helse- og omsorgssektoren, eller du jobber i konsulentbransjen. Så er det viktig at du bruker forskning, for forskning gir deg objektive metoder og objektive tilnærminger på hva som fungerer, hva som er riktig, for eksempel i forhold til hva er god leder. Det kan forskning vise deg hvilke ledestiler for eksempel viktig å bruke når du skal skape gode resultater og fornøyde ansatte. En annen ting er hvis det er stressmestring, så er det forskning som viser at disse tiltakene fører til at du stresser mindre i en hektisk hverdag. Eller hvis det er utbrenthet, så finnes det jo masse forskning på det, som viser at disse tiltakene, eller disse måtene å gjøre det på, vil føre at du vil unngå utbrenthet, eller unngå at du igjen blir utbrent i senere anledning i livet ditt. Sånn at forskning er viktig å bruke, og jeg bruker forskning selv, fordi jeg har en del personlige erfaringer med stressmestring, og jeg har personlig erfaring med for eksempel ledelse i studentorganisasjoner og frivillige organisasjoner, og derfor så synes jeg det er viktig at jeg underbygger mine personlige erfaringer gjennom eksisterende forskning, som er fagfellevurdert, og som har faglig forankring og har en viss kvalitet, som viser at det er entydige resultater innenfor for eksempel ledelse, stressmestring og utbrenthet som jeg holder kurs i. Takk for meg.